Ja, og tenker du, Mathis, skulle vi prøve oss på noe morsomt? Ta Nordkalotten for eksempel. Mange fine områder. Ja, langt da. Hva med Saltfjella? Eller Børgefjell? Ja. Lierne kan... Oi, melding fra Lars her. Ok. Sjekk den da. Oi. Fy faen. Oi. Herlig. Famous Marcas. Det er noe rart man vil inn hit. Og nå er det langt ut i august, snart september. Dønn alene i Rødavassdraget. Med dette været her og det fisket her. Det er helt fantastisk. Femundsmarka er helt spesielt, altså. Ho-ho-ho! Og det er klart, når man får servert et sånt klipp, da har du ikke tvil, vi måtte jo legge turen til Femundsmarka i år. Så nå er jo Kjerringsjøvallen ved Rogen på svensk side, og vi har en uke på oss til å komme oss ned til Femunden. Så vi skal padle Rogen, Røa, og gjøre masse avstikkere underveis. Og det var litt klant å komme seg hit, men vi fikk god hjelp av Femund Lodge til å bli transportert hit. Ja. Så det løste seg bra. Det som gjenstår da, det er jo å betale tilbake med å få en mye større fisk enn den der Morten han sendte bildet av her i starten. Vi får noe se. Dere har presset på det nå, karrer. Ja. Det er ikke noe press, det blir så enkelt. Kom seg gårde. Yeah. Da er vi i gang med bæringa ned til der vi skal sjøsette kanonen. Og få hundene opp i kanonen for første gang. Det blir gøy. En ting er jo hvis Leo slår seg vill, det er jo ikke sikkert det betyr så mye med tanke på vekta, men han der bufferen jeg sitter med, det kan bli spennende. Gleder jeg meg. Ja, vi har båndet i tilfellet dette ruttet, så det ikke kan hektes opp i nå. Ja, kom igjen. Gjør det sånn først. Ja, flink gutt. Rolig. Pappa, sitt. Silas. Sitt. Flink gutt. Bra. Ja, flink gutt. Nei, sitt. Bra. Ja, så flink. Ja, første gang i kano. Ja. Bra, gutten. Ah, så flink! Nei, ikke så flink. Ja, vi prøver igjen. Ja, det var bra. Ah, så flink. Sitt. Sitt. Ah, sånn ja. Bli. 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 Ja, bli der. Ja, bli. Flink gutt. Ah, så bra. Ah, så flink! Bra, gutten! Ja, bra! Ja, det er flink, gutten! App. Sitt! Det går bra å få hundene ombord i kanoene. De føler seg raskt hjemme, og med litt fomling kommer vi oss ned den lille kanalen som tar oss inn i Kjerringsjøen. Etter halvannen kilometers padling er det en kort bæring over i Håen, før det venter en kilometer med bæring ned til selve Rogen. Jeg er så flink! Deilig å kjenne litt på det i norsk natur også. Endelig bæringer igjen. Dette er savnet, altså. Norsk natur? Svensk natur. Det burde vært norsk. Da har vi kommet oss ned til Rogen. Vi
Første bæringa. Ja, takk første bæringa, og så skal vi gå, det har vært cirka en kilometer i myr på slutten. Så vi går opp igjen og tar vending nummer 2 av 2. Så det blir jo et par kilometer til. Men Rogen altså, vi skal etter hvert over Rogen, vi skal i den retningen der, mot, ja, finne et sidevassdrag her. Men spørsmålet er om vi skal krysse i dag. Akkurat nå så er det jo ekstremt fint her og rolig. Vi har jo fortsatt time igjen før vi er her nede igjen, med alt sammen og ferdig lastet i kanonene. Og det blir mørkt om kvelden nå, så vi får se hva vi rekker. Hvis vi løper opp, skal vi løpe opp? Nei. Og så er det, det skal vi ikke. Og så er det snart 8 timer siden vi har spist. Vi er litt lave. Jeg vil kanskje foreslå at vi bare sklir en kilometer eller to bortover langs landet her. Kanskje fisker litt underveis. Ja. Slå leir på Furebakken der. Og det er god værmelding for i morgen, så vi får det vinduet vi trenger i morgen. Ja. Skal vi klare dette også. Nei, sier det altså. Mitt jo. Da er det 300 meter igjen ned til Rogen på siste vending. Da skal vi montere fiskestangen, altså. Storge oss litt bortover. Ja, det kan bli bra. Yes. Da er vi nede ved sjøen her og ferdig med siste bæring. Vi har rigget fiskestenger. Og så skal vi egentlig bare padle oss litt vestover langs kysten her, til vi finner en grei leirplass. Så dølger vi litt underveis, så får vi se om det blir rødt eller røye til middag. Da har vi akkurat ombestemt oss. Klokka er litt over 6:30. Det er et fint lite drag fra nord, så vi bare benytter vinduet, og så krysser vi Rogen. Det er cirka 2 kilometer over dit. Da våkner vi der i morgen tidlig og kan bruke en del tid på fiske og kose oss videre. Nå satt den jaggu altså. Dorger over Rogen i kveldsbrisen. Og her, endelig, er ikke sånn kjempestor, men må jo være litt optimist. Det er så deilig. Får jeg opp denne her, så er det turens første fisk. Ja, det er ikke så gærlig, altså. Det er nok optimist. Fy fader! Det er nærmere kilo, altså! Oi, det er rødt! Ja, sitt i ro, Silas. Silas, sitt i ro. Oi. Nei, Silas, sitt! Silas, sitt! Ja, flink gutt. Bra. Sitt. Oi. Kroka meg selv. Men fisken er ombord. Yes! Første! Nei, se på denne, Silas. Ja, se på denne! Oi! Yes! Vi har middag i kveld, første dagen! Femundsmarka, altså! Rogen! Konge! Yes! Oi, må kanskje komme oss over. Jeg tror jaggu kanoen er litt lekk også, for det begynner å bli en del vann i bånd her. Det står større grunn til å forte seg over. Ja, Leo, hvordan går det? Går det bra? Ja. Nå nærmer vi oss land. Se her da. 50 meter til land, og det er jo den stranda der, vet du. Dette har vi trua på. Og Jan, som ligger der, han har fått en diger fin ørret. Og dagen er ikke slutt. Dette blir bra. Hva viser den for noe da? 900. Ja, fin fisk. Ja, er nesten kilogrensa, men første dagen under transportetappe
Det er godkjent. Ja, mye. Ja, ja, herlig. Oh, endelig. Vi har satt oss ned foran bålet. Og snart er belønningen her. Det skal bli bra. En god dose med ørret, potetmos. Og så har vi jo for anledningen nå med litt rørosrømme. Dette her blir jo bare helt magisk. Morgenkaffe. Det er deilig, altså. Ja, er du så glad for å stå opp? Å, godt, altså. Ja, han er jo kjedelig. Pappaen din, han står jo aldri opp, vet du. Ja, så kommer du også. Og sånn holder de på hele tiden, da. Nærmer du seg tid på frokost? Jeg gjør det. Du skal ha... Jeg kjører denne gangen på Bixit. Og tar litt sånn... Bacon-ost og sånt, ja. Bacon-ost og skinkost. Og så litt sånn sommer er luksus og hakt opp. Da får jeg med, en 5-6-7 sånne, så er det en full frokost. Så du er litt sånn luksusdyr, du, på Sognemorgen og sånt? Mhm. Fint skal det være. En sånn på 3 dager. Ja. Så er vi der. Ja, jeg tror jeg skal ha litt egg, ja. Så tror jeg vel at det ligger noe bacon her et sted også. Men det er klart. Du må gjerne kose deg med Dixit, altså. Dette var ikke i henhold til avtalen. Du skulle spise knekkebrød. Ja, jeg må jo ha knekkebrød under eggene. Men det er jo det dumme, du kan jo ikke drive og slepe rundt på de eggene hele uka. Nei, men det er litt synd at du allerede har tatt Bixiten, da. Kan du ha en som forrett? Det var dumt! Her skal vi ta litt egg og bacon da, eller? Ja, la oss. Det er ja, altså. Litt grann smårett bacon, og så steker vi opp det litt grann, og så kjører vi eggen oppi der igjen. Det blir helt ordentlig frokost. Sånn, og hvis vi da bare tar og heller egget over. Sånn. Så lar vi det puttre litt. Jeg tror dette kan bli bra. Helt normal frokost ute. Det var helt greit. Skulle vi tatt oss og sklidt litt vestover på Rogen da? Nå er vi på sørsida. Og så sklir, hvis vi sklir, dorger oss langs land her. Inntil? Ja, 5 kilometer, så kommer vi til noe som heter Vondviken. Nei, Vondåviken. Vondåviken. Ja, inn der. Inn der, og så der er det jo noe... Småvann innenfor. Du kunne jo strukket nesa inn der, og så sett hva som skjer. Ja. Da er det ikke lange biten før vi er inne på norsk side heller. Fordelen med å låne kano, vet du, er at man vet jo aldri hva man får. Min var jo filler, så den måtte jeg bare hive for et års tid siden. Så tenkte jeg at, nei, men bror har, vet du. Så jeg lånte en av han. Og det er kjempefint. Men det ble litt fuktig oppe i kanonen i går. Jeg var litt usikker. Det er mulig jeg har funnet årsaken her sånn. I hvert fall en av årsakene, skal vi se. Jeg vet ikke om det kanskje kommer inn noe vann her. Men det er ingen fare. For når man er på tur med en som Mattis, så har han med seg skikkelig teip. Så da får vi bare fikse dette her. Og man gjør jo ganske...
avansert. Da har man et stykk god teip. Så klistrer man over. Det der jo nesten godt som nytt. Og jeg jo den forsiktige typen. Så jeg tar til og med dobbelt lag og føler jeg tar helt av nå. Sånn. Dette her sånne små reparasjoner man alltid får noe av på tur. Ikke noe stress. Har du fått litt ekstra fisk? Jeg bruker tida mens jeg venter på deg, vet du. Så da tok jeg en kast og fikk to måneder å finne småharver. Så kan, om ikke annet kan bli bra til bikkene til kvelds. Ja. Så jeg bare flår dem nå. Ja, men jeg kan sitte og vente på deg. Jeg har ikke tenkt på det, Mathis. Mm. Da driver vi og jobber oss bortover langs vestover langs sørsiden på Rogen. Bortover mot denne her vika hvor vi skal ta inn til venstre. Da dorger vi litt. Jeg har satt på en wobbler. Da har jeg byttet til en sølvkroken spesial 12 gram, kobber og rød. Det var ikke noe respons på denne her wobbleren. Så nå er det faktisk noe greier i andre enden her. Det matfisk i hvert fall. Det ikke veldig tungt. Skal vi se. Spennende, Leo. Skal vi se hva som her. Ja, Mattis har fått fisk her. Nei, han har ikke det. Men han har fått napp. Ah, hey! Bra! Se, Leo! Ah, fin, altså. En halv kilo sørret. Satt på en vakker sølvkroken spesial. Da blir det fisk til middag i dag. Det var fint. Da har vi tatt hørt på den. I de der to harrene i dag til i de tellingene.